President, jeg hadde gleden av å være delegat på FNs generalforsamling høsten 2009. Det var et veldig lærerikt og godt opphold, og en av de problemstillingene som ble løftet flere ganger i de møtene vi hadde der, var ikke bare konkurransen FN møter fra andre land, andre organisasjoner, men også den interne konkurransen mellom FN-organisasjoner. Da var det kanskje spesielt ett tema som gikk igjen ofte, og det var at UNDP etter hvert har blitt såpass stor at den spiser seg inn på andre organisasjoners særmerker, og det er også vanskelig å dermed få koordinert innsatsen godt nok. Jeg vil gjerne at utenriksministeren sier litt om hvordan Norge tenker i forhold til konkurransen mellom de ulike organisasjonene, fordi at en problemstilling er jo det at mange land opplever at det plutselig er veldig mange FN-aktører på bakken i et gitt land, og at det er vanskelig å koordinere innsatsen dem imellom. Men dersom det i tillegg er sånn at enkelte FN-aktører spiser seg inn på områdene til de andre, og at man dermed dupliserer kapasiteten mange steder, så er jo det en ineffektiv måte å drive en så viktig organisasjon på. Utenriksminister Espen Barth Eide, vær så god. President, igjen, dette er en meget viktig problemstilling, og nå skal også jeg vokte meg vel for å spise meg inn på utviklingsministerens område, siden utviklingsministeren er til stede i salen og sikkert mener mye om dette. Men jeg vil si at helt generelt at Norge har jo i mange år stått veldig sentralt i arbeidet for et FN, Delivering as One, integrert operasjoner innenfor fredsbevarende arbeid, og på en rekke andre områder nettopp fokusert på hvordan FN-organisasjonene må virke bedre sammen. Og det går på å prioritere, det går på å sette klare mål, og at man ikke begynner med å legge til grunn hva de forskjellige organisasjonene kan og har lyst til å gjøre, men hva er det man i en bestemt landsituasjon eller region trenger å gjøre, og så allokere oppgavene etter det. Det er ikke enkelt. Og generalsekretæren har altså begrensede fullmakter til å løse den problemstillingen, nettopp fordi så mye av ressursene styres direkte til organisasjoner. Forskjellige land har forskjellige favorittorganisasjoner og får da en, skal vi si, en heiagjeng utenfor som støtter opp om at akkurat de skal gjøre akkurat det. Og her mener jeg at en av de viktigste reformagendaene som gir mening her og nå er å fortsette arbeidet med et FN. Og Ine Marie Søreide til replikk nummer to. President, takk for det. Jeg vil allikevel fortsette litt på det samme sporet, men i en litt annen sammenheng. En av høringsinstansene som var inne på høringen i komiteen, Human Rights House Foundation, retta en relativt skarp kritikk mot UNDP, fordi UNDP blir for tett knyttet til myndighetene i de landene de opererer i. Og det betyr at de lar være å ta opp menneskerettigheter i særlig grad. De nevnte Kaukasus spesielt, der UNDP har vært for nær autoritative regimer i mange land, og på den måten da lar være å løfte frem en av de søylene som FN-arbeidet bygger på, nemlig menneskerettigheter. Hvilke føringer, hvilke diskusjoner er det Norge legger vekt på i dialogen med UNDP og andre for å nettopp hindre at den type ting skjer? Utenriksminister Espen Barth Eide, vær så god. President, det er et kjent fenomen at når en FN-organisasjon, enten den heter UNDP eller FN representert på en annen måte, jobber tett med et lands myndigheter, så kan det både føre til at man faktisk får til reell fremgang, man samarbeider også om menneskerettighetsspørsmål og andre rettighetsspørsmål generelt, og at man føler på en måte at man har et medeierskap til den relative fremgangen, som gjør at man avstår fra kritikk mot de åpenbare svakheter som er der. Og dette har vært drøftet og diskutert en rekke ganger. Hvordan kan man sørge for at man både er en partner på innsiden og en kritiker litt fra utsiden i samme situasjon? Det kan man for eksempel gjøre ved å dele på rollene. Man kan gjøre det ved en høyere grad av bevissthet. Og jeg vil bare bekrefte at dette er en problemstilling vi både er opptatt av og som er reell. Norges syn er at man ikke skal gå veien for å si fra om kritiske forhold på menneskerettighetene. Vi ønsker jo, som vi snart får høre, å vri mer av bistanden til å følge opp på konkrete menneskerettighetsfremganger og også straffe det motsatte. Men dette er et pågående arbeid å finne denne balansen.